Hei! I kapittel 5 så handler det om eksponensial- og logaritmefunksjoner. Og oppgave 5.1 handler spesifikt om eksponensialfunksjon. Vi får i oppgave A et spørsmål om å fortelle hvilken type funksjon f og g er. Så vi har f av x i lik 5 i x, og så har vi g av x lik x i femte. Og så ber vi i oppgave B om å plotte funksjonene i GeoGebra. Hensikten med oppgaven er å koble hva som vi mener med ordet eksponensiell. Og da er det spesifikt, en av disse to her er da eksponensiell. Oppgave A, så f av x er lik 5 i x, hvor den ukjente x er i eksponenten. Da kaller vi den for eksponensiell. Mens g av x, som er x i femte, er polynom. Så det er en polynomfunksjon. Det er en femtegradsfunksjon. Så vi kan jo tenke oss at begge disse funksjonene vokser. Jo større x blir, jo større blir funksjonen. Men en av dem vokser mye raskere enn den andre. Og det er da selvfølgelig eksponensialfunksjon. Så for å ta en liten titt på hvordan disse to funksjonene kan sammenlignes i forhold til vekst, la oss ta en titt på GeoGebra. Hei, da er vi her inne i GeoGebra, og vi skal skrive opp funksjonen f av x, som er da lik 5 opphøyd i xd. Sånn ser den ut. Ganske tradisjonell type funksjon. G av x er lik x opphøyd i femte. Og her ser vi litt av forskjellen mellom en eksponensial funksjon, som er den grønne, og en femtegradsfunksjon, eller et polynom, som er den røde. Det som er spesielt er det at eksponensialfunksjonen, den vokser raskere. Den vokser såkalt eksponensielt. Så enhver eksponensialfunksjon vokser i prinsippet raskere enn et hvert polynom, bare du lar x bli stor nok, altså når du lar x gå mot uendelig her. Legg også merke til at eksponensialfunksjonen, den grønne her, er alltid gjennom punktet 1 ved x lik 0, fordi hvis vi tar noe opphøye 0, så blir det 1. Mens for polynomet så er jo x i femte, det er da bare 0 5 ganger 5 med hverandre, så den er da 0. Så det er da en av forskjellene vi ønsker å peke på.